Hallo, hörst du? Ja. Gott kvöld og hjertelig velkommen av møte i kvöld. Som til søgneste møte av misjonsvikene 28 år. Og nå får vi da vente til å synes til høtte. Så nå får vi da begynne vi sannsjen og æsjen. Og hjertelig kvöld fikk jeg fire spørninger hvor vi ikke sunket sannsjen før. Så vi enda strøymingsene at han har et eller annet vittnesbord av løtene. Så de som ikke etter strøymingsene vi, suttet og høyre ikke sannsjen. Så nå får vi da begynne vi sannsjen og æsjen som Torleif Johansen er vrist, og Osbjørn Bestelsen har vi gjort lært til. Og at han har vi da sannsjen han, så kommer Rune Lammauke at begynne møte for dere. Ja, velkommen öll. Vet du som har man säger att det kommer långt och kommer till det sista mötet jag med som missionsviken. Jag minns väl för att jag har det med till nu när ska släppa missionsviken. Vi ska ju ha det långt en hel vecka vi möter. Men så är det långt. Johannes ser väl alltså orangerna i kapitel 6. Hin sista dagen högtun, han största dagen högtun, lägger han så att säga att. Det här är nog så stortligt visst att vi och öll kunde faktiskt uppleva det att det här var den största dagen högtun. Men vi får läsa ett bättre om en helt annan dag som inte kommer än, vi bor i ett rum, han
Vi kanskje ikke lønge. Til han dæveren som god til å sette kross I kalenderen som en ordentlig størrende. Og til Jesaja som har skrivet til her I kapittel 25 og til fra vers 8 og så nøkker vers frem etter. Herre, to vers god mån. Jeg priser til her og lover navnet til henne. Til at to har gjort under. Tro først og sånn, røntest rådtøyne, langt vi får. Til at to har gjort borgerne er grøvdrykk, brotte nyer henne vodgjørt av stegen, hattler henne hastøver og lytter såre, og være om æver ikke røster etter. Tøy må nå høyre til er mye folk, og borgerne grimme kjøver reast. Til to har vært kjøtt I Vesala, og hjelp hennes fatakka I nei hans. Lovid med det regne, skutje med det hita. Toi at som skurur med det vetje valsmannene anden, og en så brennande hit I tilstandland. Men to døyver nyur hava hina fremmando, så at valsmannene gløymer fanar ons og hiten fyrir skutjana skukka. Herri herljana mann av hesum fjallet tilbyggu öllan sjóum voslu. Voslu vi krasun og gamlu vunni. Voslu vi fötum krasun og gamlu skurum vunni. Han skal ha hesum fjallet takka bústur skuilina som hýlir alla tjóur og slöri som liggur yfir öllum hodningafölk. Deyjan gir han til ontsi som efur, allar efur. Og herrin drottin skal turska tvarinni á hverjun andlit og takka bústur vanvýring fölksunds alla jörna. Svo sagt som herrin hefur tala. Og tói degi verið sagt, svo í her gud var som vi trosta á. Hette Herren, vevn okkar. Lætt okkom fegnast og gleyast yfir frelsvansa. Lætt okkom vi. Jesus, takk fyrir þessa leiðan við haft. Takk fyrir að tjóðu við tjóðu okkom, tjóðu við tjóðu okkom. Takk fyrir allt sem gjörst. Og hann við komum hér til, þeir sem bjóðu vel góminn, þeir sem var fyrir rauka með sjónsvíkina og þeir sem fyrir að hendi kvöld. Við tjóðu við í sanninum, tjóðum svo spela, Torleif som skal bo okkur gleði bóðskapni kvöld og verðu við okkur og var signisalvötna fyrir okkur við tóið náni. Amen. Ja, vil maður sína kam? Yes. Enn og enn affær, hjartalega velkomin, vi som samla I her og hit som fylgja vi omvegis nett. Hjartalega velkomin, og vi bjóa særlega Torleif Johannesen sjómastubara velkomin som skal tala til okkar I kvöld. Og Tøymun som annars viska vi og I kvöld, hjartalega takk fyrir, Rune, Legatters, Tøymlokkarar og öll onnur under øynum. Vit færan du at syntja tvær sanger som tei ungu hava valt. Og tei ungu, tei så løfsklega. Og jörskvöldu lovprysa og tei gud vi sanger her. Og tei så valt sanger leipande kvöld, tvær sanger. Og tui færi a sia vi okkun som meira tilkomin og eldre, som ikkje doa så vel essa sangerar. Lætt okkur nøyta døyr og suttgåse glæ og det og ta der syntes av sannsjene. Og møyra gjælig vid og betre læra vid døyr, det sier jeg fyrir meg sjálfa. Så det færa vi da gjerra nu for å syntja tvær sannsjer og vi røys okkur om til det var ho til det, annars det velkomna sida. Ta vi til det var suntje tar på sannsjene, så fyr gattes a syntja tvær sannsjer fyrir okkur. Thank you.
starra mun hægsta tróan in thy step for me.
Ja, vi är glada för att vara bort. Och orkla stolta så tjänar vi det från Lekv. Och vi får sin kvöld, fyra sanger för det kom och tar varierar rättligen Lekv från att vara orkla lullig till att vara orkla stiltlig. Från att vara gospel till att vara solmar. Men allt är för att prysa Jesus och för att lytta hans här namn upp. Så vi får först att börja vi och våra sanger svika lite uthållt. Mycket hållt. Så då har vi till Puja spela vi och en sang till Oslo Gospel Choir. Come, let us sing. Come, let us sing. Sing to the Lord. Come, let us shout joyfully. Give all our praises to Him. He's the great God, King of kings. Come, let us sing, sing to the Lord. Come, let us shout joyfully. Let us give all our praises to Him. He's the great God, King of kings. 'Cause Jesus is of my salvation, and He is the lover of my soul. Come, let us praise His name and give Him the glory. He is King, King of kings. Come, let us sing, sing to the Lord.
salvation. Heavy is the labor of my soul. Come, let us praise his name and give him the glory. He is King, King of kings. Come, let us sing, sing to the Lord. Come, let us shout joyfully. Let us give all our praises to him. He's the great God, King of kings. Come, let us sing, sing to the Lord. Come, let us shout joyfully. Stora tack för det. Kattus, tjera gott. Det är fantastiskt att lov sin jagod på hända mat. Inte minst oss inte i versen eller att det är kåren som vi har hört på åren. Det är helt, helt fantastiskt. Nu färre vi att tjua året till Torleif. Tjus väl. Ja, vi tjärar bia samman, ojna för en. Gåvo Jesus, tack för det, jag vill ge ära till. To att väver en sandlöjken och löjve. Ongen, ongen, kommer till färger en åtta med här. Kär detta störst, kär detta allvarsamt. Tutningar mig inte för hjärtan och sinne. Och samvisk ochkar ojsny kvöld. Signa løtene her og alle steder ut om landet, ut om høymen, og hvis ni bor av kibon okkara her, årtutt vi er boa. Vi bia komer rujtje tutt, send okkom vetsing og endur nødjan. Kalla og dre Jesus. Signa løtene. Amen. Vi skulle stekka vi et ørende fra Johannes evangeliste, kapittel 6. Örende 44, och tell jag vad så och Jesu navne. Johannes 6, 44. Och här ständer, ången kan komma till mun utan färgeren som sände mig, drever han, och jag ska röjsa han upp på efter dig. Amen. Om vi läser Johannes 6, så suttar vi först mätta Jesus 5000 folk. Vi får om brejon och fiskon, det är ontrast. Han är ästan för Genesaret vatten, så får jag lärarsvånarna i båten. Det här vill jag göra Jesus till brejkong och han får nya fjattliga byat. Det här var inte uppgav hans här, att vara en brejkongor. Och så undras det, och så kommer lärarsvånen i illevöver och Jesus gånger efter vattnen och hjälper dem i rum. Morgon efter nu undras folk, ästan för Genesaret, att Jesus är inte här.
Han får ikke vi på atten og til å se deg. Han var ikke her. Og så frattet de at han var i Kapernaum. Så fører falskene negvet høymen som høtt og etter seg mett iver om til Kapernaum. Og her begynner en lengt samrøve mellom jødene og Jesus. Tar som kjente skriftene skulle du haft alle forstreiter fire jeg ser «Hetta Messias, hetta menneskesåneren, hetta lyftes profeteren ur gamla testamentet». Men så la oss tjekke det ikke. Vi suttja, jeg skal lykke næsta ved samrøvene, at vi hetta ørende som vi nevnte, mitt inne i samrøvene, kunne vi si. Jeg tar ikke at han sier, vi tar sannelig, Jesus sverre at høymon og sier, sannelig jeg sier til henne, tid løyta etter mer, ikke tog til søv og tekjene, at det Guds sønner, frelser i høymsens, men tog at tid øde av breien og være mett. Sier han, det var mettan bokfidlan som drev til atan av Jesus. Og ikke til at han var sønner Guds, heimsens frelsare. Og så innskje at høyre er gjerra Guds gjerning. Og så sier Jesus, Jesus sverre og sier, vet du, hetta Guds gjerninger, ørn 22, at tid skulle tryggva av han som han sendte. Tøyr innskje at gjerra Guds gjerning, og så sier Jesus, hvert Guds gjerninger, at skapa trygg av Kristus som Gud sendte. Det kunne vi ikke selv. Det Guds gjerninger. Og så pratet de atter og frem, og så kommer de å si at Moses gav folk fedron okkara brei og i øyemørsene. Nei, sier Jesus. Det var ikke Moses som gav fedron tikkara brei, men det var fægjur mun i himlen. Og så sier Jesus, «Tå jeg Guds brei, det det som kommer nyr av himmene og gjør høymen og lov. Ta søtt og tar vi han. Herre, gjør okkon alt i hetta breie.» Så sier Jesus, ørende 35, Jesus sier vi tar, livsens brei. Tann som kommer til munn skal ikke hungra, og tann som av med tror skal ikke tista. Men jeg har sagt det kunne tid her var samme, og tryggva til ikke. Og så det folk som sier at måtte det ikke være nemmere å tryggva av Jesus, ta en jack livende i middelentøyre. Det her som vil lese? Nei, det ikke visst. Og så det at det skulle sjøen ikke ganger atter og frem, og Jesus sier at ånden kan komme til moen. Til frelseren, og den god av himne drever han. Hallo? Det 2000 år siden, da var folk ikke så mentet, ikke så teknisk framkommet og donalig. Altså, passer dette i det? Altså, kan ånden komme til Jesus og den god drever han? Ja. Ja. Det ser jeg sterk og stor utsøkt. Og vi suttja at hår bløyva ærkjer, og til stender er fløyre av lærersvannen flyttet fra Jesus, eller rumtet fra Jesus. Og at enda han spyr han tår tølv, vil jeg tid øysene færa fra meg? Og tår det som Peter sier, Herre, hvem skulle vi færa til? Tu hever år hins evige livs, og vi hava tro og vita at tu din høylai Guds. Jeg vil lemmele tekken til at lese kapittel 6 av Johannes. Ikke du leser alt annet øyne, men tog at
Her nekv gaua sterskar utsøkner fra Jesus om hvor han Og ikke minst hetta at ånden kan komme til mun, utan det kommer en kraft utifra og avvirker til og med og drever okkom til menneskesån. Og samme vidt du som skriftet sier ærestene, en pura grøy at menneskene øyer ikke evnene selv av sin åndtingen at søke god, at elske god, at tryggva av god, at komme til Jesus. Åndtjen menneske ikke til av seg selv. Så hjelper leis ervid vegna syndene som ræver og jokker allikame, og menneskene en fattelig skapninger, og tog søker åndsjen god, elsker åndsjen god, tror åndsjen av god, av seg selv, og bare så ellers. Og tog til at Luther øsene i katekismus sier til tre og tro av grøn, om høyle en andre, jeg trygger at jeg ikke av egnen vite et la mått kan tryggva av Jesus Krist herra mun etla koma til hans herra. Jeg tror en døpur nyrstøva må vi sija, men hon bibelsk, hon røyt. Og galtan til öll menneske at jeg tryggvi at jeg ikkje av egnun vite etla vilja, etla måtte kan tryggva av Jesus Krist herra mun etla koma til hans herra. Og så sier fløyre, ja, men hette ikke i ansøkn vi til som fløyre sier, jeg valgte Jesus, jeg kom til Jesus, jeg valgte at tryggva av Jesus. Da Jesus sier, ånden kommer til mun, og han gode drever han. Det passer lykke så mye til mennesker sier, jeg søkte god, jeg yngste frelse, jeg yngste bjerging. Hvordan er hongket henne og sammen, etter hongket av sammen? Ta et menneske. Begynner at få åhova for Bibelen, åhova for at høyre året, åhova for at bia, åhova for at søke god. Så det ikke et urslit av at jeg arbeidsen av andre mennesker. Men så det urslit av at Gud vi antar søgn og tjøkken åre arbeider oppå til menneska. Du bærer til menneska og kattler Gud som Gud kattler å. Bærer til menneska søker Gud som Gud søker. Og du tøyn og møyn løytan etter god, og et urslit av at god løyter. Eller at Jesus løyter, jøgn året, vi andre så inn. Det ikke nek at du selv har funnet på. Eller jeg selv har funnet på. Og du helt lutter frem, vi fra grøysen til tre og tro av grøyen, men det høyla i anden som har kattlet meg ved evangelien, har lyst meg ved gaven så inn, har halket meg og heldt meg opp, og i tog rødt og trunn. Og tog dette jo en stersk utsagt, at ånden kommer til Jesus, og at han god ferger av himne drever han. Og dette jo i tråd vi til som Jesus sier om hyren, vi får alle vitt som sier, vent og akkur hver sin aløy, Og hva stender om hyren? Jo, hyren får ut at løyta etter du bostu vilsta. Ta bostu vilsta løyta i ikke etter hyren. Nei. Men ta og hyren kom nær lampen, så føg jeg til reaksjoner til lampen som nei. Og vil være bjerga. Og så løsner til at ha et innskje føyest og i synderens hjerte etter at hitta Jesus. Så det et urslit av at Gud arbeider vi andre søgnen
og på til menneske. Det annars vi deg, og i synd og mister, sier Paulus med landet Efesbrevet 2. Og tog til at Gud og imeskan hatt og imeskan støvun, røyner at dreja og sandføra menneske om synd og rettvise om døgn, tog at Gud må arbeida, tog at ånden innskjer å være frelstur av seg selv, ånden innskjer å vende om, til å komme til Jesus av seg selv. Og tog man god støvut være i arbeidet og løyta etter menneskene for å dreja deg til Kristus. Hvor til Kristus? Jeg trykker vi av vår Herre, sier han jeg. Jeg bygger til vår Herre, og Jesus ligger som fjærer. Jeg skal bare holde seg der og si at det ikke vår Herre som frelser, men vår Herre har vi givet her og mer frelseren som er til Kristus. Og åttan om Kristus ånden frelsare til. Ånden. Og tog er god opptikken av å dreja mennesker til Jesus. Hvor tog han veverens handlodgen og løyve, ånden kommer til fægeren åttan vi honom. Det verkar stora folk ta som var Herre og hin allvalde, men hver Kristus? Han veveren, han dittnar, han hyren. Ja, han oit og alt. Tja, du menneske som en dag atler at syntja lov og nødja paradis. Ta vel da lamsens sanger som vi syntja. Hvor du lampe vi blaue søgnen har vi kjøpt mannaktene atler til Guds. Og du skal lampe littast opp Kristus. Og du innskje god å dreja menneske til Kristus. Til Kristus. Og du suttja vi til at de menneske som venter Jesus i bætje, de kom under Guds døm. Vi suttja til at de bjøver inn til kvöldmåltøyene, at de som var i bøyen og ikke kom, blir refsa. Du de var lykka sæl, eller møtvilja i vi møter innbjøvingen til kongasånes brittlepp. Jeg kan ikke bare vente Jesus og bete og si alt ganger vel. Nei. Nei. Ta vi da nei, dømer og glætan. Du frelser han i knutt til Kristus. Og han alene. Og du da Jesus vi vilja pojka av. Og i sinne av Hese Misjonsvik og selv sagt. Og tog det største at høyre mennesker vittne om hvordan Gud drev deg til Jesus. Og det stender nok i en andakt i kraft av nødgjøn at en kona kom så i iva tog hun hørte mennesker vittne jeg møtte Jesus her og så løs, jeg møtte henne her og så løs. Og hun fann iva, hørte hese mennesker velge å møtte Jesus. Tog vittnesborene var så imiskjert. Så nevnte hun dette fyra av noen preste eller en trobåre, og så sier han, ja, men, hever du ikke lise det stendur? Vi får ødel vilt som sier, og vende åkken hver søgna løy. Så må vi komme atter hver søgna løy. Og tog sitte øysen her i kvöld, hauper av menneskjen som har opplevet akkurat dette. Jeg ble drien til Jesus. Jeg ble sannført og tjøkken året at jeg en syndare som ikke stande mat for gode og skal nå hjem en dag og i Guds røyne himmel så måtte jeg være tjøkken og blåe tjøkken og Kristus, tjøkken og sonen. Og imenskene hatt ganget det opp for mennesken, ikke bare i høtten men i hjertet og i samviskene. Så løsner at dette nøyert. Dette løyve, dette sælen. Att känna Kristus och våra röntsavar blå i hans här. Och då är så att vi tar god rev våra imiskan hatt. Först och främst tjocken året som vi är båda, året som vi är lise. Och tjocken människor vid livet samman vi. Jag sitter i Hilmar. Hilmar blir snack om omelsen i Ritovuk som har i kammar vid sojen av hans mansväv. Och det var tomma fjöl i mittlen.
Hon bär och hon bär och hon bär. Hinner männa vätsen ligger Hilmar och pyscha gonka och har handen upp för i öjra. Han har ju kvar stor. Gås många i åkara land har vi inte upplevt färger och mörer och knä. Vi sångar stock. Ädla om och appa, ädla åkara en helt annan. Kvärt är det här. Till vittner god till vi sett in och att hon och mun vet. Kvui, då han vill dreja. Han vill dreja till Kristus. Till Kristus. Gossom hon kan vi inte ha sjukrasång ta det komma i kvirro. Uppleva att godkjöken andan vid åren och täska i till dig. Gossi hevet du där vi med. Och så blev sjukra levan kanske näkra av dem bäst och dyra bärast av döven och löven till man hittade Jesus syndare vin och frälsare. Och så är det en pratik män som säger att vi skulle släcka vara sjuk. Ja. Det är många som har tackat Gud för sjuk. Jag läser mig om och jag vet inte när det är när allt var damer i ett land. Det var en annan som dansk och vikoblöven. Självt han såg det. Och här var det en amma som säger från jag kanske har fortalt det att badna badna tjå henne pek meningitis. Mamman av badna och amman skulle då vätja över badna och det här var virkeliga. Och nej, det var just när badna inte måtte dodja. Och ta ut en lojka i härast och skriver amman att han åter. Ta gjörde hon det som hon inte har gjort och i ära tutsjer. God, är du här? Nejen, dröj för henne till att praktisera det som hon visste. Och så faltade hon sina händer, ben för sin omvattne. Och ta ivelut. Så säger hon, detta var det troblast och tymar i mina liv, samståndes bästa tymar. Då jag fick samband åter vid min färgade himn. Så kan Gud bruka meningitis till att dreja folk till sin. Ja, det kan han. Det kan han. Jag har kanske fortalt om henne tjonen jag mötte i Englande. Från Brasil, Nancy och Duran Silva. Hon fortäller om Bodjasson som kommer en gång om kristen hem och fyllde Jesus i sin ungdomsåren. Men så tar flera viner hon in i Amazonskauen att löjde till Gudle. Han kom helt ut av en skraplan, levde öjlig hast, flera år, det hörde hon inte från honom. Så en dag igen. Trakkar han knappliga upp hemmat kjatt hem. Så ordeliga vidtiden ut. Har det varit snöjkvitt. Här var han var rattlig och var unkor. Så fortäller han då om vad som har hänt. Så säger han att vi tillt och till en öke här som ägen rann gruliga späkliga. Men det var en fossor när han är nere i ånden. Men det var inte problem. Det var högt och bak, det högt motor. Han rickade ju väl. Så en dag nu stäckar mot håren. Och bodgen Nancy är ensam att lära vatten och han var öjliga stor och bra. Han halar och flöjer och fär, flöjer och fär. Mot håren stäckar inte. Han kommer närre med de stora fossorna. Och detta blev kritiskt. Detta blev helt allvarliga kritiskt. Han halar och halar och halar och inte händer. Han har ju donet stärskare och stärskare. Dejen är vysor. Vad gör man så? Vad är det du görst? Då praktiserar han ösene till som han är lärt från badnaren. Han säger Jesus
Bjarga tu mig nu. Skal du oja mot liv? Han tog i starstaren motoren för gångt. Mauri var bjargaver. Ikke bare fra deia, fysisk om deia, men han held så et lyfte. Jesus, bjarga du meg nu, skal du øye mot liv. Og han kom høymatt og vi har sånn øyelige, sterske opplevelse, har det blitt kvitt av opplevelsen. Men hjertet var sett i frals. Jesus var kommet inn. God hei kjøkkenet til, drie han til sin. Hör stärsk upplevning. En annan Arne Jervis och till Maina Jakobsen i Fuglafire. Här till steg i Troboanon. Jag har inte hört den förtalta. Maina är guldränge. Det var i 48. Tar fisk av i Oslande. Det finns en negvan fisk, allan, allt häste. Och det var vetsing i Fuglafire. Och Maina följde att god drevor. God drevor. Han var sannført om at han var syndare som tørva i frelsar. Tar laun ekvom fisk i øysene hendene sørste turen av en jævl. Og så kom øyne deres øyne nek skip her som der var. Så at han sier vi god, er han i hova flita. Så han sier avtale vi god, god visse er no flite. Og kom i øyne ekvom fisk. Så skal du øye mot hjertet. Og tjøkken heste ved mine vakter, antallige vakter, og de gikk ikke så vel, og hette de vil vite at forsterke kattle, forsterke Guds dreie, Guds gøske tale i tiden. Og han knutte året til han vittnet om dankene fuglene for, så var ikke mange minnes det, så knutte han året til fra Ravarabrand og 2-4, et la vann virut til rujtjødømi av gøsk og hansare og tålmø og lengmø, og vårt ikke at Guds gøske løye til omvendinger. Så tar stima, mener det rørt hjert, jeg taler vi god, at kommer vi til lykken jeg var fisk, så skal ivet gjøre meg til togjen. Tar skjeta, han spent, og tar lett av, og det ble møyre fisker av. Ja. Guds gøske lødde meg til Jesus, sier han. Og takk av at du sitter her i kveld og opplever luknande gøske, kærløyga, omsorgan, siktning Guds i betrykt liv. Og til han gjørst for at dreja til sonen, til Kristus, du han er frelsar inn fra sind, fra deg og fra døme. Han er vev og rinn, sannløygin og løyve, ånden kommer til feiren åttan vi honom. Og tog er det Jesus der tørvar. Jesus mer tørvar. Og tog kunne også med oss denne siden jeg, som har opplevet at Jesus er ved drie, Jesus er ved kattle, at lett dere nå være vidt, lett fortelle øren hos Jesus, eller hos god drev med til Kristus. Hos jeg møtte Jesus. Og til å si til du her, du ikke kjenner Jesus, men kjenner at god drever, så stender det for at han som avkattler navn herrens skal være frelstor. Og så er det vel ikke inne etter, ja, men er tryggven av stør, er tryggven av stersk? Det har vi slett ikke spurt om. At tryggven av Jesus er å komme til Jesus. Han som avkattler Jesus, tror av Jesus. Han som avkattler Jesus, har noe større og noe sterske trygg til å være frelstor. Du er ikke tryggven som frelstor, men Jesus. Du er den sterske, gode, miskunnsamme Jesus. Hva tryggven er lydel om, ivandi og vøyk. Så er du den sterske frelsere som kan frelse til, kan vervøyta til, sykne til, og gjøre til til sykninger for mange andre. Er ikke størst?
Tui hefur du onga umbering fyrir at tu ikki kanst vera frelstur. Gud vil tu skal vera frelstur. Jesus frelsarin. Og í kvöld leiga løtan, og så langt sum Gud drevur ta nægi tui, ta tuin vitjunar tui. Jeffs Gud að dreja, ja, men så vera du ikki frelst. Og tui tann tuin tar Gud drevur tuin og mun vitjunar tui. Måtte Gud signa så ett år fyra i åken. Han är stor, han är gaur, han är her i kvöld. Jesus frälsar. Amen. Ja, stora, stora tack för ditt liv. God drevor. Han är drivit till och med in under tärtje her i kvöld. Og som vi da var hørst, så ønsker han å få åkken og i tale. Nå får vi da synge sangen nummer 515, Dræ meg og Jesus inn og i tøyn faun. Vi røysast og synge han, og tar vi da synge han, så det Gattersatter som synger fyre åkken.
ons og hine kvöldene, så hava vi folk sitande oppi av lofstovene til nyaro. Det er kvöld Ingrid og han Sjakko Hansen, som sitter her, og de og klar at jeg er med deg her, om det at du føler at du skal fære opp at prata vi deg. Det kan være akkurat du bæste på. Det kan være at du ikke forbund. Så det høyrelig og ikke velløya og bya samme vitt her. Vi endelig frumøyer og fære opp. Søttene tar møte i livet, så atler vi det øyne bjøver frem her til forbund og til øyne høver til det ta. Nå får gattes jeg synes at for sannsjer og ta i teg av sunnsje sannsjener, så vil vi teg standande oppi og sinja fire. Det er enkulta, gaua badna verset, Jesus kom inn, sinja det tvefnar i djøgnun, og atan og ta året frutt. Og som Torleif nevnte, det kunne være godt at hårst vittnesborar som øysene fortalte om hvordan det var i møtte Jesus. Og så størst det var at vi har sett det i fralse at Jesus kom inn og imot hjerte. Så tar vi det sunnet til verset, at han også, til det sunnet, så vil det året frutt at vittne om Jesus, og en mikrofon kommer litt her, etter stativet er sett opp i sambandet her. Jeg husker jeg at få herre munner trøyt og henter oppå i stedet for henne. Jeg husker han passer oss med alt lenda sannsjøvidt akkurat av sånt dreme og Jesus. At godt det her var en å komme til. Ja. Og sånn tar man følelse trøyt og henter henne tommer at kunne han lukke som akkurat en og tvøyte seg i hans her faun og by han om at jeg ikke gjør. Så det her er sånn sangren handler om. Herre, munar trøyt og hendur, rætt eu í møte tær. Bíe, ætu jólf mær sendir, tá ui hói múr Statur inne ikkje vilja tuin fatle om en brinjo klatur røys me atur harre mun Tell more.
Undreste an Ta staura ui tu is moa Alt er som glør Sprettur ur gjør Skapning ur kvør Den kärleika Lät kärleikan sång Nu lulka Tot hjärsta Bera frie Nu i sång Vånen bera skall om fitla te undreste an atlan sannleikan og lúve orre ber lúi lífi evi að tú Stockholm trick och väl men först och främst du gavst en kärleika lät kärleikan sång nu lurka tutt hjärsta bära frien och i sång Skalla mån Lät kärleikan sen Nu hitta Tutt hjärsta Trygg vår vän Vissa väl Kärleikan ska fylla Jesus kom in, Jesus kom in, kom in, lui mult hjärsta, Jesus, kom in, lui del, kor sin del stel, kom in. Yeah.